Apple, Hope Springs Eternal, Mind Wave og Ravalak, og starten godt. Like a King bærer hvit lue, I Apple bærer rød, så det også fått informasjon om det. Det ikke noe stort tempo som blir satt opp fra tart. Absolutt ikke med Hope Springs Eternal, som i føring, sammen med utvendig nummer 4 Main Wave, og så det en hakekant omtrent på Neurot Trioen, Like a King, I Apple og Ravalak skal i yttre søndre sving. Så det et medelløp da for hester som ikke har vunnet før med ja, nå I Apple oppe og trykker på Main Wave. Så det Hope Springs Eternal som på innsiden og så det Like a King og Ravalak. Så hestene på en I svingen med Hope Springs Eternal som har overtatt føringen foran Main Wave, og så blir det drøyspor på I Apple. Da blir ikke all verden på det, Ravalak ligger godt plassert. Det jobbes med nummer 1, Like a King. Men akkurat nå så det Hope Springs Eternal som har en føring, knappen til Ravalak, og så kommer Like a King inn ved railen, og I Apple har heller ikke gitt seg. Det en Neurot Trio som har overtatt føringen, og det den store favoritten Like a King som har fått en lengde til Ravalak og I Apple. Nummer 1, Like a King, 3-4 lengder til nummer 5, Ravalak og 2, I Apple. Det kommer til å bli en hel enkel seier for Like a King, vinner løpet foran 5, Ravalak og 2, I Apple. Hope Springs Eternal 4. Og så